gir det deg å være sammen med disse dyrene? Nei, det gir meg veldig mye, og det gir meg sånn stillhet og ro og trygghet. Og bare det å i samhold med dyr og koble til med noe annet. Jeg er jo som sagt, jeg er oppveksten med det. Sommerferien min om sommeren, det var å være på setra sammen med Momo. Og opp på fjøsa om morgenen og fjøsa om eftene liksom, og være med å mjølke. Så det var godt å bare koble til med noe annet i helgen, når jeg bare skulle ha økt og være med i fjøsa og hjelpe til og gi kalvene drikk og ja. Nå som du har flyttet til Oslo, som jo i hvert fall, det spørs litt hvor man bor, men det er en stor by for deg, i forhold til Dalsbygda. Hvordan opplever du den overgangen? Nei, altså, det kan vel kanskje kalles at jeg er bonde i byen, for å si det sånn. Crocodile Dundee? Ja, rett og slett. Nei, det er jo stor overgang, det er det. Men samtidig så er jeg veldig glad for at jeg kjøpte den leiligheten i Oslo. Det gjør det mye lettere når jeg er så mye på farten og skal ut og rese. Og er det sånn, er du helt trygg når du kjører bil rundt i Oslo og du tar deg frem? Ja, veldig lett. Ikke så lett? Når du kommer fra Dalsbygda, det er ikke ei rundkjøring og ikke et lyskryss. Og du møter kanskje en eller to biler når du er ute på kjøreturen. Så kommer du til byen der du er på tuten så fort du bare har startet bilen, ikke sant? Så det går ikke så bra. Nei, lukeparkering. Åh, skrekk og gru. Så vi får se hvor mange bulker det blir på bilen i løpet av. Har du lånt bilen, eller er det din egen? Jeg har min egen bil, da. Du har det, ja. Det er bra, det. Ja. Du, jeg tenkte på en ting bare avslutningsvis, som jeg synes er litt interessant, og det er at det er, altså, både Petter Northug og Marit Bjørgen har det til felles med deg, at alle er vokst opp på gård. Hva tror du er grunnen til at dere blir så gode på ski og vokser opp på gård? Jeg lemper silo. Lempe silo? Altså, er det sånn å jobbe i en sånn silo sånn, ja, sånn, med kor? Ja, sånn lempe gras, ja. Man blir sterk, ja. Er det det sånn, ja? Ja, vi får høre vår neste gjest. Ja, det vil jeg at vi har vært med hjertet og tatt i tak og sånn, men det er jo ganske pussig at det faktisk triter oss hjem fra gal. Ja, vår neste gjest kommer også, vi har også vokst opp på gård, og bor delvis på gård.